I dag så sitter jeg på en gammel kanon helt ytterst på sydenden av øya Tjøme i Vestfold. Det er selvfølgelig ingen tilfeldighet, for historien i dag handler om det tyske angrepet på Oslo i april 1940. Det hele begynte der ute, i skjærgården på utsiden ved Færder fyr, hvor den tyske kampgruppe 5 ble konfrontert av nøytralitetsskipet Pole 3. Hvis du ikke har gjort det allerede, så må du huske å trykke på abonner-knappen, gjør det, og trykk på den lille bjella også, så får du et varsel neste gang jeg legger opp en ny film. Da setter du deg godt tilbake, så skal vi se på en spennende historie fra 2. verdenskrig. Angrepet på Oslo starter sent om kvelden den 8. april 1940. Når de tyske skipene seilet videre innover Oslofjorden, så forserte de både Bolærne Fort og Rauøy Fort. Rauøy Fort skjøt noen skudd med skarpe granater, men ingen av disse granatene traff de tyske skipene. Det er en ting som er helt unikt med den kanonen som står altså ved siden av meg her. Tidligere så sto den på Rauøy Fort, og det var denne kanonen her som major Hersleb Enger beordret ild når tyskerne angrep Oslo denne dramatiske dagen. Her er det til og med åpent, så man kan gå inn, og selvfølgelig så må jeg da inn, og man må jo trekke i avtrekkeren. Når den tyske angrepsstyrken har seilet videre innover Oslofjorden, så deler den seg i to grupper. Den ene gruppen bestående av Kondor, Albatross pluss et par hurtiggående skip angriper da Horten. De øvrige skipene seiler da videre mot Drøbak og Oskarsborg. Her i Horten så seiler to hurtiggående skip da inn på Indrehavn, hvor de da møter mineleggeren Olav Tryggvason som åpner ild og som senker det ene hurtiggående båten akkurat her vi er nå på Apenes i Horten. De aller fleste tyskerne ombord kom seg levende i land, men det var også tyskere som døde her. Jeg har for øvrig et bilde som er tatt akkurat i det øyeblikket hvor båten er skutt i brand. Og jeg har også noen bilder fra Horten kirkegård, hvor tyske soldater da blir gravlagt. Noe av det jeg liker med historie er jo å være der hvor det hele skjedde. Og jeg har noen bilder fra 2. verdenskrig, og på disse bildene så kan man se tyske soldater som blir begravet her i Horten. Mest sannsynlig så er dette soldater som har blitt drept i forbindelse med dette angrepet som skjedde her da 9. april. Den døra til Horten kapell er jo ganske lett gjenkjennelig, og det er jo ingen tvil om det at disse bildene jeg har er tatt akkurat her. Men det som tyskerne opplevde her i Horten, det var da altså ingenting. Når de tyske skipene nærmet seg Drøbak, så sto oberst Birger Eriksen og ventet på dem på Oskarsborg festning. Og dette ble det største enkeltstående mannefallet som tyskerne opplevde i ett eneste angrep under 2. verdenskrig her i Norge. Jeg har jo en del bilder fra 2. verdenskrig, og noen av de bildene er tatt akkurat her hvor jeg står nå, ved hovedbatteriet ved Oskarsborg festning. Det er jo helt sprøtt å tenke på det at det akkurat her hvor jeg står nå ved kanonen på Oskarsborg festning, så sto det under 2. verdenskrigen hele her var tyskere og beundret denne gamle krigeren. Og jeg skjønner godt at de var fascinert av denne kanonen, for den er jo virkelig gigantisk, og ikke minst så har den jo da en veldig dramatisk historie som da er koblet til 2. verdenskrig. Når tyskerne kommer hit til Drøbak, så tror jeg de møter noe de ikke var forberedt på å møte, nemlig en 65 år gammel oberst fra Nord-Norge.
Oberst Birger Eriksen var ikke villig til å slippe tyskerne inn Oslofjorden, og han gikk nå til krig mot den tyske sjømilitære makten som kom inn fjorden. Man vet jo det i ettertid at ombord i disse tyske skipene som da seila innover Oslofjorden denne morgenkvisten, altså 9. april, da det blitt 9. april nå, ombord i de tyske skipene så var det altså en stor styrke på et par tusen mann som skulle da altså befeste Oslo og blant annet ta konge, regjering til fange. Det må ha vært en veldig, veldig spent situasjon her på Oscarsborg natt til 9. april 1940. Oberst Birger Eriksen hadde fått meldinger om at det kom skip inn fjorden, og jeg ser jo for meg hvordan alle soldatene og alle som var her var da livredde, de var spente, og fortet var nå satt i høyeste beredskap. Når skipene var på 2000 meters avstand så ble de observert, og når skipene er på 1200 meters avstand så gir oberst Birger Eriksen personlig ordre om ild fra kanon 1 og kanon 2 her på Oscarsborg. Blücher, som da ligger først av disse skipene, blir da skutt i brand og seiler forbi akkurat her hvor jeg står nå. På nedsida der nede så ligger altså torpedobatteriet her på Oscarsborg. Det var en uventet overraskelse som da skulle gi Blücher sitt nådestøt. To granater fra hovedbatteriet på Oscarsborg og den massive kanonaden fra Drøbak-siden av sundet har gjort store skader på Blücher. Skipet glir brennende gjennom vannet, men fremdeles venter dødsstøtet. Klokken 04.26 ringer telefonen hos oberst Birger Eriksen. Det er kommandør Andersen som stiller et kort og konkret spørsmål. Skal det torpederes? Svaret fra oberst Eriksen er like kort og konsist. Det skal torpederes. Klokken 04.26 oppdager de tyske soldatene som fremdeles er ombord i Blücher torpedoer som kommer fossende mot dem. Like etter eksploderer det midtskips. Kampen er over. Klokken er 06.21. Da synker den tyske marines stolthet i Drøbaksundet. Når de andre tyske skipene så det at Blücher altså ble torpedert, så snudde jo alle skipene, og ingen kjørte videre innover i Oslofjorden. Jeg er litt usikker på om de skjønte at det var et torpedobatteri, eller om de kanskje trodde at fjorden var rett og slett minelagt. Da. Men det endte i hvert fall med at de tok og gikk i land i Son istedenfor, og marsjerte til fots fra Son til Oslo, noe som tok lang tid. Dette var helt avgjørende for kongen og regjeringen. Det er jo bare så fredfullt og fint akkurat inne i borggården her på Oscarsborg nå. Men hadde du vært her den 9. april 1940, så hadde det nok ikke vært fredfullt. Etter at Blücher var senka, så sendte tyskerne opp mange fly, og et voldsomt bombeangrep ble nå Oscarsborg utsatt for. Under festningen her på Oscarsborg så er det også en del tunneller. Og jeg kan jo forestille meg det at under dette voldsomme bombeangrepet som da skjedde etter at Blücher var senka, at en del av soldatene og mannskapet her på Oscarsborg da søkte tilflukt her nede. Ville jo anta at det var altså vesentlig tryggere her enn det ville da være på oversiden av disse tunnelene. Tyskerne de tapte Blücher, men de besatt Oslo den 9. april 1940. Riktig nok så ble det ikke så tidlig som det de hadde planlagt. Jeg tar turen inn til Oslo, og så ser jeg videre på denne historien her. Det var jo masse dramatikk som skjedde da i hovedstaden denne dagen. På Fornebu er det tyske flyangrepet i gang, og de norske flyverne tar opp kampen. De vet samtlige at det her er helt rått parti.
Den tyske militærmakten overlegen etter mange års opprustning. Morgenhimmelen over Oslo fylles nå snart av 70-80 tyske fly, og luftkampene de i gang. De norske flyverne kjemper en ujevn kamp, men makter å yte motstand. Et eneste fly fra norske jagervingen må gi tapt, men over tid det ikke mulig å stå imot overmakten. På formiddagen kampen over, og de første tyske styrkene kan lande. Dette den eneste reelle militærstyrken som kommer til Oslo-området denne morgenen, og Oslo invaderes i virkeligheten av 800 tyskere. Da jeg ved Rådhuskaja i Oslo, og skal se litt videre på hva som skjedde denne dramatiske dagen. Tidlig om morgenen den 9. april så var det da egentlig meningen at tyskerne skulle da ilandsette masse tropper her. Det innser de da blir helt umulig, og de bestemmer seg da for å sende mange tyske fly til Fornebu. Der det en norsk styrke som venter på dem, og det satt ut flere mitraljøse stillinger. Nordmennene kjemper der så lenge de har ammunisjon. I tillegg så det også sendt opp 7 norske fly, som da nedkjemper flere tyske fly med ett tap av eget fly. Selvfølgelig så dette også en helt nyttesløs kamp, og nordmennene må da gi seg etter hvert. Det finnes en del bilder som tatt på Fornebu den 9. april og dagene etter, hvor man ser mange tyske fly som da har krasjlandet der. Tyskerne led nok litt tap på Fornebu også. Disse bildene de tilhører en stor fotosamling som Jo Olav Bakken har, og de publisert i sin helhet på festningsverk.no. Jeg legger en liten link i beskrivelsen hvis du har lyst til å gå inn og se på de bildene. Her på Aker Brygge så står faktisk ankeret til selveste krysseren Blücher. Og det jo veldig spesielt å være så nære noe som da så var med ned i dypet. Kunne berøre altså dette gamle ankeret som da har vært med på hele denne dramatikken. Oslo begynner så smått å våkne. Etter den mest dramatiske natten i byens historie. Statsrådene som nå forlater Victoria Terrasse kjenner et tungt ansvar nå som landet i ferd med å bli hertatt. Det skal snart lysne dag, men situasjonen nattesvart for regjeringsmedlemmene som drar hjem for å forberede flukten fra okkupasjonsmakten. Det gjør veldig inntrykk å sitte her og så lese om denne historien, som skjedde da altså 9. april. For gjennom hele natten så har regjeringsmedlemmene sittet i bygningen bak meg her, Victoria Terrasse, og i løpet av natten så har den tyske sendemannen vært her og levert regjeringsmedlemmene et ultimatum. De har svart nei, og den tyske sendemannen har gjort det klart at da blir det krig. Det var da altså etter dette her at tyskerne da landet på Fornebu og dramatikken der skjedde. Og det går nå altså ikke mange timene før tyskerne står nå midt på Karl Johans gate her i Oslo. Når tyskerne inntok Oslo så var det altså her ved Abelhaugen som de kom marsjerende ned. Og ironisk nok så står selveste kong Håkon bak meg her og vokter over stedet i dag. Da står jeg på Universitetsplassen i Oslo. Dette var jo et sted som ble brukt flittig av nazistene, både tyske og norske, under 2. verdenskrig. Her var det jo både parader og fest og litt av hvert som var her under krigen. Men jeg har et bilde som tatt i hagen ved universitets her, og det viser altså norske offiserer som tatt til fange, og jeg tror det bildet tatt 9. april. Hvis du har noen informasjon om det, så må du gjerne skrive det i kommentarfeltet, for det bildet her jeg skikkelig nysgjerrig på. Når tyskerne marsjerer nedover Karl Johans gate, så står den 22 år gamle Gunnar Sønsteby henslengt over sykkelen og ser på. I dag så står det en statue på akkurat samme stedet. Dette Norges høyst dekorerte motstandsmann. Når tyskerne har fått kontroll på Fornebu, så det i realiteten ikke noen flere kamper her i Oslo den 9. april. Tyskerne de marsjerer ned Karl Johans gate, og
akkurat her hvor jeg står nå, så har jeg også noen bilder fra 2. verdenskrig. Riktig nok ikke tatt den 9. april, men man kan se på bildet helt tydelig at det henger altså et stort tysk flagg fra et av bygningene som er bak meg her. Da har jeg kommet opp til vår frelsers gravlund. Her ligger det veldig mange store personligheter. Henrik Ibsen, Bjørn Stjerne Bjørnsen, Alf Prøysen, Camilla Collett. Veldig mange store norske personligheter. Men jeg skal gå og besøke graven til en av mine aller største forbilder. Og det er ikke en visesanger eller en dikter. Man kan jo lure hvordan hadde historien sett ut dere hvis ikke denne obersten hadde skutt denne morgenen den 9. april. Da hadde tyskerne mest sannsynlig vært i Oslo 4:15. Kong og regjering hadde vel blitt tatt til fange. Hvordan hadde de neste 5 årene med motstand sett ut hvis ikke vi hadde hatt noen regjering som kunne koordinere det hele fra London? Jeg aner ikke. Har du noen meninger om dette, så skriv det gjerne i kommentarfeltet. Her ved graven til oberst Birger Eriksen så sier jeg takk for denne gangen dere. Husk på å trykke på liker-knappen og tommel opp hvis du liker at denne historien om obersten er delt. Del gjerne filmen, kommenter gjerne, abonner, det er veldig viktig. Vi ses rundt neste sving dere. Takk for denne gang, på gjensyn.